Yep. Han kunne være på sånn, så jeg bare, endelig noe som gikk. Det for bra, det sånn, endelig er det ikke bra. Ja, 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 Jeg vet ikke om jeg skal ta av, ta av spangen, sånn som det er. Ok, men jeg skal lenge nå, er det noe? Du har ikke noe som skal klare.